Det tok ikke lange tida før jeg var tilbake. Jeg tenker at jeg satser på å prøve å ta ringen på riskremkaka mi. Nå har jeg ventet en hel dag så, eller på at sausen skulle stivne. Jeg har lagd den som en litt sånn gelé-lokk. Og ja, det mulig jeg har brukt for lite gelatin, men uansett så skal dette være en saus. Så ja, vi får se. For unnskyld alt lyset her. Jeg tenkte å ta av ringen på kaka i studio, fotostudio. Og ta bilder samtidig. Jeg må jo ta det bildet rett før sausen renner. Ja, vi får se. Jeg bruker mye, vi får se. Vi får prøve å vende meg av med det. Alright. Da sannhetens time her. Da snur jeg PC-en, sånn at dere kan følge med på det. Ja, ser bra med. Og så tar jeg bilder underveis. Nei, nå sa jeg det igjen. Jeg kan jo vise den mens den fortsatt står. Oi, det var kamera. Sånn blir det. Da har jeg lagd kakebunn, kjeks, smør og revet marsipan. Og når du bruker revet marsipan, så gjør det, gjør det kakebunnen seigere og lettere å håndtere hvis du skal bruke, eller lage ostekake da. Og skal ha den over på et kakefat, så blir det mye enklere når du har marsipan i bunnen. Så det riskrem med ekstra fløte i, og så gelatin for at det skal holde seg. Og så det jordbærsaus med gelatin i. Det jeg kanskje gjorde som var litt dumt, var å ha litt ekstra vann i. Kanskje det derfor. Ja. Og så må jeg jo avsløre da, eller ikke avsløre, kanskje bare innrømme. At riskremen kjøpt. Og det også sausen om. Jeg har kjøpt dette her fordi at jeg skulle prøve det ut. Orker ikke stå og lage riskrem fra bunnen og saus fra bunnen og alt sånt, og så blir alt helt mislykket. Dette en test. Ok. Se den her. Disse veldig. Nå jeg spent. Får passe kamera, så det ikke blir rent ned av saus. Så har jeg en sånn lyslenke her, og det for å få julestemning på bildet. Kanskje litt i veien for dere, men ja. Eller i hvert fall i veien for meg. Ok. Det var jo bare en liten sniktitt. Så renner sausen. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg tar bildet før jeg tar det. Det jo lov å jukse litt. Hadde jeg brukt mer gelatin, så hadde jo dette blitt en fin kake. Vi jukser. Dere får ha meg litt skilt. Det blir en veldig blank kake på bildet. Ja. Kanskje jeg skal servere den i dype tallerkener? Det gjør man jo med riskrem. Ja. Sånn det da. Jeg driver på. Av og til så blir det vellykka, av og til ikke. Av og til blir det godt, og av og til ikke. Så, planen var jo da å servere denne kaka med ristet mandelflak. Det veldig skarpt lys.
Det fordi jeg tar bilder. Og revet marsipan. Kanskje. I hvert fall ristet mandelflak. Og friske jordbær. De måtte jeg bruke den forrige kaka, fordi jeg måtte jo støtte opp kakebunnen. Det ingenting som går bra I dag. Ja, ja. Ok. Ja. Ja, dere ser. Det godt at kakefatet går oppover. Da ble det ikke helt som man hadde tenkt. Kanskje den blir fin allikevel. Det I hvert fall en film om hvordan ikke gjør det. Kanskje. Hvis nå riskremen holder seg, så ble det jo nesten litt sånn glasert. Glasert kake. Tja. Kanskje ikke var så dumt allikevel. Kanskje noe så bedre hvis jeg sa. Blir det helt svimmel. Ser helt annerledes ut live enn den der. Den blir sånn så gul på kamera. Jeg tar I hvert fall noen bilder, og så får dere se. Morsomt. Da har vi prøvd det. Jeg kanskje skal skjære et kakestykke og se. Henter en kniv. Riskrem står til og med litt sånn lag med jordbærsaus. Da det jo bare å legge med en skje da, på bordet, sånn at man kan forsyne seg mer saus hvis man vil ha. Det funket. Nesten. Neste gang så har jeg det. Så bra! Skartlys. Ja, da håper jeg at jeg har inspirert til en ny måte å servere riskrem på. Det ikke helt som planlagt, men jeg håper den smaker godt I hvert fall. Vi ses! Ha det!